Okay. Svites. For two helger siden, drew jeg til Svites. I dag skal jeg fortelle om besøket mitt. Etter å ha bodd I Norge I fire måneder, ønsket jeg å dra til et annerledes sted. Klokka seks på torsdag tok jeg flytoget til Gardermoen. Da hadde det falt snø. Jeg fly til Zurich, og der tok jeg toget til Grindelwald. Grindelwald ligger I Alpene, 3 timer fra Zurich. Bien har det vakreste landskapet jeg har sett. Neste dag tok jeg et tog til Fjell Jungfrau på 3400 meter over havet. Været var dårlig. Det var 15 kuldegrad og vanskelig å se I tåken. Jungfrau York hadde et isslott som jeg likte best. Det mange imponerende skulpturer der, og jeg tok mange bilder. Etter det, dro jeg tilbake til Grindelwald for å spise middag, og så jeg på TV. På søndag besøkte jeg Lauterbrunnen, en by I den nærmeste dalen. Lauterbrunnen veldig vakker, og derfra tok jeg en taubane til en liten by som heter Møren. Hotellene der så dyre. Været fint, og solen skinte. Jeg gikk rundt I en stund og koste meg. Etterpå tok jeg en annen taubane fra Møren til toppen av fjellet Skithorn. Fra taubanen hadde jeg en utrolig utsikt over Møren og Lauterbrunnen-dalen. På toppen av det høye fjell det en restaurant som går rundt 360 grader hver time. Jeg spiste pølser og så på I skjønne alpene utenfor vinduet. En interessant ting om Skithorn-restauranten at en James Bond film ble laget der. Etter lunch med to amerikanere som jeg møtte, gikk jeg utenfor for å ta flere bilder. Dro jeg til Grindelwald kvelden og kjøpte internettid for å se på Facebook. Neste dag fly jeg hjemme til Oslo fra Zurich. Sveits var det vakreste stedet jeg har vært, og denne turen vil jeg aldri glemme. God.